Sist han koblet ut flere ganger i går. Og så bør de kanskje ta en av de her, kanskje. Yes. Da lager jeg en form. Og så har jeg en knapp. Og så, ja, den kan hete kom0. Ja, vi kan finne på noe vi kan kalle den kom-if. For nå skal vi se på if-setninger først. Vent. Ok. If-setningen ser sånn ut. If. Og så har vi et logisk uttrykk. Den. And if. Hva er et logisk uttrykk? Jo, det er et uttrykk som ender opp med å være true eller false. To mulige verdier. If, vi kan lage noen variabler her som vi har arbeidet med. Dim as integer, bs integer, cs boolean. Og boolean, det er en sånn verdi som kan ta ja eller nei. Så jeg kan jo si her at C er lik true. Og så kan jeg si if C den, så kan jeg gjøre et eller annet. Kan jeg sette A lik B pluss 2 for eksempel. Og det er klart at vi ser jo her at C må være true, og når C er true så blir den setningen uført. Her kan vi da erstatte denne her med en mer komplisert uttrykk. If A større enn B pluss 2 for eksempel, kan vi si. Hvis vi sier at A er lik 5 og B er lik 4, så sier vi A lik 5 her, et eller annet sånt her. Så ser vi at den setningen vil ikke bli utført. Her står det 5, og her står det 4 pluss 2. 5 er ikke større enn 6, altså vil ikke den bli utført. Så her kan vi mikse uttrykk. Vi kan til og med kalle funksjoner her. Vi kan ha en private function x, som tar inn en parameter. Og returnerer en boolean. Og sier vi, ja, i stedet for x. Positiv kan vi kalle den. Og da kan vi si if tall større enn lik 0, den positiv er lik true, else positiv lik false. Og så kan vi si if positiv her. Sånn. Så poenget er at her har vi et uttrykk. Og her tar vi masse forskjellige verdier. Vi regner ut en verdi her, men verdien skal ende opp med 0 eller 1, true eller false. Og hvis den er true, så kjører vi neste setning. Kan kjøre det programmet her. Nei, jeg får vel ikke. Nei, jeg må vel kanskje ut og kjøre herfra. Ok, hva skjer her nå? B lik 4. Vi kaller her funksjonen positiv. Vi overfører kontroll dit. Tall blir nå lik 4. Tallet 4. Er tallet større enn 0? Yes, da er positiv true. Vi returnerer, og hva kommer tilbake igjen? True her, altså utfører vi den setningen. Så merk at i den
uttrykket her, så kan dere ha så mye kompleksitet som dere vil. Vi kan skrive if true. Hva skjer hvis vi kjører den setningen? Jo, true er alltid true, så den blir kjørt. Det hender jeg skriver sånne program. Kanskje hva hensikten med det? Jo, hensikten med det er at du kan skrempel si if false hvis du ikke vil at de setningene skal utføres forløpig, mens du holder på å utvikle et program. Så det kan hende du skriver if true. Nei, altså dette her, nei, det er sjelden du gjør det her, men dette her er, men altså, du kan si det er litt dumt, for så lenge programmet ser sånn ut, så vil jo den setningen A-4 alltid bli utført. Og hvorfor kan du si, hvorfor står ikke det bare A-4 der? Men det kan jo hende at du har 200 setninger nedover her, og så i dette tilfellet vil jeg at vi skal kjøre de, men i neste tilfelle, kanskje du holder på med en uttesting, så sier du if false, det er kanskje mer logisk, og da vil ikke den bli utført. Så det er når du sitter og utvikler programmet at du kan finne på å skrive if false og if true, ellers er jo det lite hensikt selvfølgelig. Nå vil setningen selvfølgelig ikke bli utført. Så poenget er et logisk uttrykk kan være hva som helst. Det kan være et kall, sånn som det var her. Hva skjer nå? Når vi kjører den, tall blir -2, positiv returnerer false. Da blir ikke den utført, så hopper vi rett ned hit. Så her har vi altså et logisk uttrykk, og det eneste som skiller logisk uttrykk fra andre uttrykk, det er at dette skal ende opp med true eller false. Ok, en litt mer komplisert if-setning har vi en else-alternativ på. Ok. -2 er ikke positiv. Vi får returnert false og utfører else-del. If then else and if, veldig nyttig setning. Det gjør oss muligheten til å så si hvis det er det tilfellet, så skal du gjøre det, eller skal du gjøre det. I sånne logiske uttrykk, så kan vi sette inn logiske operatorer. Sånn, altså, pluss og minus er aritmetiske operatorer. Logiske operatorer, det kan være not, det kan være and, og det kan være or. Det er flere av de, men det her er det viktigste. Ok. Hva skjer her? Hva slags setning utfører vi neste gang? Ja. Er det folk enige i det? Den der returnerer false. Sant? Det så vist det. Mens den, A er lik 5, returnerer true. Og or betyr eller. Så hvis en av de her er true, så er hele uttrykket true. Men, hvis vi den returnerer false, hva? Det er jo lure. Hva skjedde nå? Åja. Jeg klarte å lure meg selv. Hva er A her? 3. Hvorfor er han 3? Jo, for han var 3 en gang i sted, men jeg har ikke kjørt om igjen. Jeg må jo kjøre om igjen derfra. Altså, det her sånn du... Det må dere oppspå når dere sitter og debugger og kjører om igjen. Jeg endrer program og sånne ting. En gang i tiden stod det at A lik 3 der, så kjørte jeg den setningen. Og så sitter jeg og tuller, så jeg må kjøre om igjen her. Jeg begynte å lure på hvorfor det skjedde. Ok, positiv returnerer false, mens A er lik 5, så den er true, så vi går inn hit. Hva da hvis jeg skrev and? Da forlanger vi at både den og den skal være sann. Den returnerer false,
Da er det egentlig ingen vits å gå videre når det står end. For uansett hva den er, så får ikke vi kjørt den setningen her. Nå går vi videre her til a lik 3. Vi kan skrive not, det blir veldig komplisert her. Not positiv. Ha. Hva skjer da? Jo, positiv er false. Not positiv, det motsatte er altså true. True der og true der, vi kommer til å kjøre a lik 4. Ja. Vi kan gjøre det mer komplisert. Vi kan ha if-setning inni her. En if inni en if. Jeg sa det var mer komplisert, men egentlig bør ikke vi se det som mer komplisert. Så her, hvis vi går opp igjen hit. Hvis dette uttrykket er true, så blir denne setningen utført. I stedet stod det a lik 3 her, eller a lik 4, eller hva det var. Nå står det en if-setning der. Det er egentlig samme komplikasjon. For vi går jo fra hakk til hakk. Så først ser vi den, og vi vet at når vi utfører den der, ja, hva var det som skjedde? Nei, vi har endret verdi på A her. Jeg bør egentlig ikke si at A er lik 3, jeg bør si at C er lik B er lik 3. Jeg endrer verdi her på A nå også. Gå opp dit, gå inn hit, den er false, not false er true, den er true, og så gjør vi en ny setning. Nå har vi glemt denne setningen over. Den er uinteressant. Nå har vi kommet inn hit, og så spør vi, er A større enn 2? Det er han, altså B lik 1. Og vi kan nøste inn if-setninger så mange nivåer vi bare vil. Men det er ofte du har sånne uttrykk som det her, en if-setning, og så en ny if-setning, en ny if-setning. Vi har ikke brukt så mye tid på sånne uttrykk, og grunnen til det er at i de fleste programmer så har du veldig enkle uttrykk. Se på det hotelleksempelet vårt. Det mest kompliserte uttrykket vi har, det er et eller annet pluss en. Ja, og det er vanskelig nok. Jeg er enig. Men altså, vi lager ikke, det er ikke ofte du har komplekse uttrykk. Det blir litt i programmer som driver med geometri, og programmer som driver med ingeniørberegninger, så kan du få tøffe formler. Men i de fleste administrative program, så er det veldig lite formler du har i programmet. Men kunne de bulskoperatorene, de bruker jeg ofte. Ser jeg på min kode, så det er veldig mye and og sånne ting inn i de programmene. Ok, der har vi noen if-eksempler. Men vi ser ideen, det er en struktur i det her, og det er klart at noen jobber med det her selv, og det er klart at det eneste måten av programmering er å jobbe med det selv, så vil dere etter hvert forstå at det er strukturen, og da blir ting enklere. For i motsetning til norsk og engelsk og fransk og tysk, der du har et uendelig ordforråd og mange måter å si ting på, så er det her bare noen få måter å si ting på. Og selv når vi begynner å løse hotellproblemer og parkeringsproblemer og sånne ting, så ser vi at det er jo egentlig bare noen få forskjellige metoder vi bruker. Så de samme tingene går igjen hele tiden. Det er mønstre her. Men det eneste måten å få se mønstre på, det er å jobbe med det selv. Når du, den dagen du oppdager mønstre, da kan du programmering. Så her for eksempel så vet jeg at det skal være et logisk uttrykk, og det kan være en enkel boolean, det kan være at det står C her. Det kan være et kall på en rutine, sånn som vi hadde her, positiv. Det kan være et uttrykk, A større enn B, og så videre. Men alt ser jeg som logiske uttrykk, som skal ende opp med en true false-verdi. Er det noe mer spørsmål til disse if-ene? Men altså, vi har if done and if.
Og så har vi en else-variant. Og så kan du selvfølgelig ha if-setninger inn i if-setninger i så mange nivåer du bare vil. Vil. Ja, if minus 2 vil funke helt fint her. Skal vi se, vi skal sette en F9 der. Og så går vi tilbake dit. Det er i og seg et godt spørsmål. Minus 2 er altså true. Alt er true unntatt 0. Litt jeg husker. Men det er sånn som de har definert null er false. Hva med 1? Vi kan forsøke alle mulige verdier. 1 er true. Var det den siden nå? Altså, nei, det er bare det at de som laget VBA, de satt seg ned og definerte. For det er klart at jeg sier det ender opp med true eller false, det ender opp med nuller og enere. Så det er det de har sagt at verdien null oppfattes som false. Alle andre verdier oppfattes som true. Hva hvis jeg sier C lik 1? Ser dere at det er tillatt? C er en booleansk operator. C er true. Hvorfor det? For 1 er true. Det her, altså et moderne språk vil ikke tillate her. For du blander jo de kortene, sant? C er en logisk variabel skal egentlig kun ta verdiene true og false. Men hvis vi basic har historier tilbake til gamle dager, helt tilbake til 60-tallet, og da var det ikke så klart skille mellom logiske og aritmetiske operatorer. Så derfor får du lov å si at C liker 1. Men hvis du skriver Java, så har ikke du fått lov til det. Ja, fordi at de holder kortene fra hverandre. Altså, her står det C er en logisk operator. Logisk operator tar to verdier, true, false. Her kommer du med en tredje verdi. Det er litt ulogisk. Men det har det er nytte, og for å være kompatibel med gamle program, så tillater de det her. Men det hadde ikke gått hvis det ikke hadde stått 1 etter if-en der nå? Jo, nei, hei, den er ingenting med den, Jørgen. Jeg kan si if C her nå. Men altså, hvis jeg sier her at C lik 1, kjører denne setningen, står det C er lik true. For 1 oppfattes som true. Det hender du kan bruke det her, men egentlig bør ikke bruke det. Det er mye mer riktig å si sånn. Men det er mer logisk. Så ikke bryr dere om det der. Altså det er bare det at det evaluerer til et uttrykk, og så sjekker de. Hvis det er null, er det false, alt annet er true. Ja. Nei, så jeg har vært enkelt programmeringsspråk velger sin måte å gjøre det på. Men det er klart at hvis jeg sier at A er lik en bokstav her, X. Jeg tror ikke sånne riktige. Det blir også tillatt her, skjønner du. Fordi at det er litt. Nei, der fikk jeg et typefeil. Så her har de bestemt seg for at A er en heltal. X er en tekstvariabel. Du kan ikke putte tekstvariabler inn i heltal. Det er riktig. Men de har vært litt mer slepphent med den boolske variablen. Fordi at grunnen til at vi har sånne typer, det er at det er greit å holde ting fra hverandre. Du unngår feil. For eksempel det språket XML, som vi skal snakke litt om i 110, det brukes for å overføre data fra en maskin til en annen maskin over internett. Og det er streng sånn typing. Og ideen er, du skal ikke mikse kortene dine. Vi har streng kontroll på at alt er rett. Men det der fikk ikke vi lov å si. A er en variabel og kan kun ta tallverdier. Ja, hvis vi nå sier... Jo da, det
est, ja, nettopp. Og i prinsippet så kunne jeg lage et dataprogram som dyttet en bokstav inn i A. For den, der kunne jeg si, ok, bokstaven der X har en ASCII-kode på 94, eller noe sånt, jeg dytter 94 inn i A. Men de har valgt å nekte det nettopp for å unngå feil. Så det er en string, og jeg kan si at det er lik X. Det kan jeg si. For det er en tekstvariabel. Vi skal se, vi kan sette en F9 der. Nå har det innholdet bokstaven X. Egentlig ASCII-koden for bokstaven X. Men den holder, det holder den i orden på. Hva hvis jeg sier det er lik 2? Det går bra. Igjen så vil et språk med det vi kaller streng typing nekte deg å gjøre det her. Så er det de oppfatter det som om vi har satt anførselstegn rundt 2. Altså, nå er ikke 2 et tall lenger, det er... Ja, nei, det er tegnet 2. Så egentlig var ikke nødvendig her i Visual Basic å skrive... Ja, nå skal vi riktig. Nå blir X oppfattet som en variabel. Nei. Jo. Den... Ja. X er empty. Som vi oppfattet som en variabel. Så her er anførselstegn helt nødvendig. Ja, hvordan kunne det forkludre... Jo, altså, som Oskar sier her, altså X er en variabel. Nå burde vi jo, hvis vi tok en debug, på den x-en får beskjed om at den ikke var deklarert. For vi har ikke definert noen variabel x. Altså, dere skal ikke bruke det her, men det kan forklare hvis dere får programmet ikke virker. Så hvis du hadde veldig lyst til å putte x inn i det, og gjøre det på den måten her, så vil du se at når du kjører den setningen, så er det blitt en liten x. Men hvis du gjør sånn, med en uheld og glemmer anførselstegnene, så vil ikke programmet ditt virke, for det du får ingenting inn i det, så må du tenke på, oi, jeg har glemt anførselstegn her. Så det du ser svakheten med Visual Basic, er at de tillater sånne ting. Jeg har altså glemt anførselstegn på x-ene, og så kjører programmet videre som ingenting skulle skjedd. Det skulle sagt, hør her, Kai, dette her er noe tull. Så tillater det helt til det ikke virker på en måte? Ja, det tillater det. Det er for å være litt fleksibel. Ikke lov å kompilere noe annet. Skal vi se. Stoppe den debug. Hvorfor i hele verden får ikke lov å deklarere det? Måtte gjøre den. Ja. Option explicit. Oskar, kan du forklare her, hvorfor får ikke jeg feilmelding på X-en? Jeg skulle selv ikke ha noe definert en annen plass, men det er jo ikke. Nå lager jeg den. Hele skiten for sikkerhets skyld. Nei, vi bare lurer på hvorfor jeg skal jo få en feil. Jeg har innført en bokstav X som jeg ikke har deklarert. Kanskje vi har kjørt den flere ganger. Neida. Der står det option explicit. Jeg liker ikke denne her. Jeg har sagt det før. Disse 2010-versjonene av Access. De oppføres litt underlig, sånn som her. Nå da. Vi tar vekk alt det her. Så. Nei. Ja, det står option explicit, det må stå der. Og så står det tools, options, require variable declaration. Nei,
det var veldig rart da. Han går godt litt i spinn nå. Naja, men se her, han tok jo til og med den. Ikke feil meg helt tatt, jeg. Jeg vet litt, hvis vi gjør sånn da. Den. Nei, det var litt mystisk. Jeg tror nok at syntax break, nei. Det var litt rart at han ikke ga feilmelding på det her, altså. Og jeg tenkte jeg går ut og rydder opp. Jeg kanskje må gå helt ut av access da. Vi kan forsøke det. Det hender at det er... Nei, jeg gikk helt ut. Og så åpner jeg på nytt igjen. Design view. Kode. Neida. Nei, kanskje det er rett. Nå skal vi se, jeg lager en feil da. Der. Sannsynligvis, det hender når vi kjører frem og tilbake i debuggingsmodus. Og det må jeg tilstå skje av og til 2003. Så blir den stakkars kompilatoren litt forvirret. Så av og til så går jeg helt ut, lukker og starter på nytt igjen. Det er det som skjedde nå. Vi har kjørt frem og tilbake så mange ganger, så tror jeg han går litt i spinn på hvor han egentlig er i verden. Og da får du bare hoppe ut og inn igjen. Ja, så hvis vi sier at d lik x, som ikke er lov, ta en debug, så får vi en feilmelding. Det mangler altså, ja, for det at, men d lik 2, den synes jeg, der burde vi også fått en feilmelding. Men dette her oppfatter han, ja ja, du mener sikkert dette, sier han, og så oppfatter han som om vi skrev det. Men det er jo litt ulogisk, for det kunne jo hende at du ville sette verdien 2 inn i stringvariabel, altså det symbolet som har ASCII-koden 2. Men det her er noe som henger igjen fra gamle dager. Ja, men jeg setter jo tross alt, ja, nei, ja, du har helt rett. Du setter inn tall som tall, og kan slippe å skrive string foran. Mm. Det han sier, når han husker helt rett, hvis jeg sier for eksempel, som vi har gjort mange ganger før, sant? Antall ledige rom, kolon, og så ser jeg da antall som er A, kanskje her. Så tar han det tallet der, og omgjør det til en string, og lager en tekst ut av det. Så der bruker vi den. Det vi egentlig burde gjort da, hvis det var streng språk, gjør sånn. Ta tallet A, omgjør til en string, og så setter du inn i stringen. Dette hadde vært mer fornuftig. Men det var veldig praktisk å bare skrive A her da, så vi er glad for det der. Ja, for der henter du inn verdien, som da er et tall, ja. Men det blir gjort om til tekst. Riktig, nettopp. Og når du begynner å forstå det, så forstår du ganske mye, for vi forsøker å holde orden på hva som er tekster og hva som er tall, sant, og så videre. Helt inne i den maskinen der, så er det selvfølgelig alt binære tall, 0 og 1 av 1. Men vi forsøker å holde men i andre språk vil ikke det være tillatt å gjøre det her. Da vil du sagt, hør her, Guy, her har du en string, og her har du et tall, og du kan ikke slå sammen de. Og si, ok da, ok, sier jeg, jeg omgjør det her til en string, og så sier systemet, yes, det er alt tillatt. Så det er en del sånne shortcuts, og det er veldig greit for de som er gode å programmere, men det gjør av og til at du lurer på, altså i stedet for at programmet stopper og sier her det er feil, så fortsetter det.
Men den feilen med den x-en i sted, den ville vi tatt med når vi debugger programmet. For det vi forlanger variabeldeklarasjon er et godt eksempel på hvor viktig det er å forlange variabeldeklarasjon. Yes, vi kan lage en ny... Nå skulle det her være debuggingsfritt. Vi kan lage en ny knapp her. Den skulle hete if-setninger. Nå skal vi se litt på for. Og vi kan gi den et fornuftig navn. Komfort. Nesten. Nesten tror vi var på motell. Fortsatt. Yes. Forsetningene. Vi trenger noen variabler her også. Din is integer. J is integer. N is integer. Typisk sånn tellevariabler vi bruker. For i lik 1 to 10. Hva skal vi gjøre? Jo, vi kan si at n er lik n ganger n. Og så skriver vi next i. Og hva skal n starte med? 2. Ok, forsetningen er nyttig i mange sammenhenger, spesielt hvis vi skal spole gjennom array, for eksempel, bruker vi ofte forsetningen. Hva betyr det her? Jo, vi har en tellevariabel i. Den er deklarert. Den får først verdien 1. Så går vi gjennom hele forsetningen, de to setningene her i vårt tilfelle. Nå er i lik 1. Så går vi opp hit, og i blir lik 2. Det var kanskje mer logisk å skrive i ganger i her da. Så i lik 1, så i lik 2, og siste gang i lik 10, så blir i lik 11, og så finner han ut, oi, vi har passert 10, så går du videre her. Når vi kommer ned hit, i lik 11. 1 med en sluttvariabel. Men så har du skrivet n er lik 2 over da? Og nei, det var bare tull. Jeg fant ut det sånn. Altså jeg bare regner ut i og an da. Jeg trenger ikke den n, jeg kunne putte det inn der for den saks skyld. Vi kan gjøre sånn, enda enklere. En setning i loopen. Sånn. Ok, hvis vi kjører det programmet her da. Vårt komfortprogram. En. Hvor fikk vi 4? I lik 2. 2 ganger 2 er 4. 3 ganger 3 er 9. 16, 25, 36, 79, 64. 9 ganger 9, 10 ganger 10 er 100. Ferdig. Ok. Vi kan gå fra motsatt. Men da må vi si hva vi skal steppe. Dette blir minus 1. Sånn? Så jeg går fra en verdi her til en annen verdi. Og så kan jeg skrive og her har vi også et eksempel på det Oskar snakker om, at vi hiver inn tall og stringer helt fritt. Da kjører vi den. Vi kan sette på en stopper. Første gang er i lik 10. Vi får skrevet ut 100. Nå er i bit lik 9. 81. 8. 7. 6 ganger 6 er 36. Nå i bit 5, 25, i 4, 3, nå i lik 2, og nå i lik 1.
Da går vi ut. Hva er i nå? Nå er i 0. For han går alltid teller 1 for mye. Og så sier han, oi, jeg er utenfor området, og så går han ut. Så nå får vi beskjed om at i er 0. Vi kan selvfølgelig ha variabler her. Jeg kan si at A er lik 2, B er lik 5, og så kan jeg si gå fra I lik A til B. Og det er ofte nyttig at vi regner ut de indeksene vi skal ha i fortsetningen. Så det er meget vanlig. Skal vi opp nå og se hva som skjer her? Første gang blir I lik samme verdi som A som 2. Vi får skrevet ut 4. Andre gang er I lik 3. Skrevet ut 9, så blir I lik 4. Og så siste gang blir I lik 5. Sånn. Og så nå er I lik 6. Så fortsetningen er nyttig. Brukes ofte. Step-varianten er det uhyggelig sjelden jeg bruker, for som ofte skal du gå nedenifra og opp, altså. Men det hender. Nedenfra opp, det skjønner programmet, men step da på en måte tvinger du programmet til å tenke... Altså, du må fortelle programmet at det skal gå baklengs. Mm. Hvis jeg sier... det blir litt interessant. Hvis jeg sier sånn... Nå tror vi kan være inn på vi.da. Skal vi se. Hva sier vi her? Gå fra 2 til 5 baklengs. Det klarer han ikke. Men det er fordi at den verdien der, første verdien, er allerede blitt mindre enn den verdien der, og da stopper han. Hva? Ja, men det han gjør her er at han bare sier at den første verdien er 2, og jeg skal gå baklengs nedover til 5, og jeg har allerede passert 5, så da gir jeg meg. Hva er I nå? Den er 2. Ja. Så, men det her er jo feil egentlig å si sånn. Altså, vi kan ikke gå baklengs fra 2 til 5. Men vi kan gå baklengs fra 5 til 2, men ikke fra 2 til 5, som vi har sagt. Så den har ikke noen mening her da. Vi kan selvfølgelig ha få inni få. Så mange ganger vi vil. Og det så vi skal gi et fornuftig eksempel. Din tabell 1 til 10 1 til 10 kanskje jeg skal skrive rett S integer. Tab har en betydning i Visual Basic. Ja, vi kan rydde vekk alt det rotet her. Til og med stoppe programmet. For I lik 1 til 10. For J lik 1 til 10. Ta bell av I og J er lik, hva skal vi si? I ganger J. Next J. Next I. Hva gjør denne her? Jo, se på I som en radvariabel og J som en kolonnevariabel. Så vi har en tabell, en firkantet sak. Et array.
Så har vi 10 rader. Og de, her bruker vi i til å gå gjennom den. Og så har vi 10 kolonner, og så har vi valgt å bruke j for å gå gjennom den. Og så sier vi at denne her skal være i ganger j, da blir den 1. 2 ganger 1, den blir 2. Den blir 3. Her er j lik 2, og i lik 1. Blir det 2. Her får vi 4, her får vi 9. Hvis vi av en av grunn ønsker å fylle ut en tabell på den måten der. Hvis vi skal skrive ut tabellen, så må jeg gå for utskrift. Og da sier vi dette er en linje. Så går vi for j lik 1 til 10. Og så ser vi at resultat er lik resultat og tabell i, j. Next j. Og så kan vi bare putte ut resultatet her. Og så må vi sette linje nummer i. Res er lik i og et punktum, kanskje kolon. Det ser veldig fornuftig ut. Her lager vi tabellen, og her skriver vi den ut. Ingen programmeringsfeil. Ok, da får vi skrevet ut første linje. Øverste, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er j-verdien ganget med i som er 1. Og så var det litt rotete program, så vi må kanskje gå inn og se på det. Og vi bør kanskje ha en blank her. Jeg hadde en tekstboks oppi, ja, selvfølgelig. Nå var det veldig lurt, da kan alt tab. Ja, jeg har lyst til å ta en break, jeg. Det vil jeg. Da får jeg lov å gjøre det her. Jeg skal ha en blank her. Så det blir litt finere. Og så ja, da kan vi kjøre det her. Det er første linje i tabellen. Da blir det i er 2, og j er lik 1, 2, 3, opp til 10. Tredje linje i er lik 3, 3, 6, 9, 12, 4, 8, 12. Nå er i er lik 5, og j er lik 1 til 10. Det blir 5 til 50, stemmer det? Og så går vi ned til siste gang. Nå er i er lik 10. Og j lik 1, 10 ganger 1 er 10, 20, 30, og så 100. Kan hende vi har lyst til å lage en sånn tabell. Hvis vi ser på hva som skjer, så kan vi gå gjennom og sette den. Ok, nå har i fått verdien 1. Og så får j verdien 1. Så nå i 1, j 1, 1 ganger 1 er 1. Så det elementet øverst oppe til venstre her, det får verdien 1. Hva skjer nå? Jo, det som skjer nå er at nå får j verdien 2. I er fortsatt lik 1, for vi er jo fortsatt inne i den første i-loopen. Så vi, hva vi gjør inne her,
det gir egentlig den här setningen blaffen i. Den sier i lik 1, gjør det her. Ok, her skal vi gjøre det her 10 ganger, fair enough. Så fortsatt i lik 1. 1 ganger 2, det får jeg til å bli 2. Begynn der. Og så går vi gjennom her. G for verdiene 6, 7, 8, 9, 10. Gå ut. Nå er vi ferdig med den. Da tar vi neste i. Hva i nå? Nå i lik 2. Og så gjør vi det her på nytt igjen. For neste rad. Og så videre. Helt til vi kommer hit. Nå har vi lagt inn alle verdiene. Nå skal vi skrive den ut. Og vi skriver den ut linje for linje. Første linje i lik 1. Og så legger vi inn hvert tabellelement. Tabell 1. Neste gang er tabellelementet 2. Og så videre. 3. For nå er jeg fortsatt i lik 1 her oppi her. Jo, det går fra 1 til 10. Så sånn er fortsetningen. Det er en setning vi bruker ofte, men gjerne med variabler i stedet for. Kanskje fra 1 til antall er en typisk fortsetning. Som vi også husker fra de oppgavene vi har løst. Men da, jeg hopper på litt over tiden. Skal vi si kvart over, så skal vi snakke litt mer om for vi kan hoppe ut av fortsetningen midt inni. Så skal vi snakke om loop, og så litt om matematiske uttrykk. Da har vi tatt det viktigste av syntaksen. Men pause til litt over, kvart over.